Det blir ikke så veldig bra lys da. Ja, men det ser sykt fett ut med den bakgrunnen. Hallo, og hjertelig velkommen til min kanal. Nei, min video. Velkommen til en ny video. I dag så er vi på Splay-kontoret, og da tenkte vi å benytte sjansen av en collab. Så dere husker kanskje vi hadde en collab tidligere. Hva er det dere? Ja, men da satt han i Bergen og jeg i Rea. Yes. Nå er vi her i Oslo, så hva skal vi gjøre? Så meg og Maria tenkte at i dag så skulle vi kjøre på med Bingo Challenge. Men vi har jo, du har prøvd det før, sånn. Ja, jeg har prøvd det før en gang, og jeg husker bare den ene smaken så skikkelig godt, og det var hundemat. Den det verste som finnes, men jeg får bare håpe jeg ikke får den, så håper du får alle de dårlige. Ok, ja, da bare starter vi da. Så hvis ikke dere har sett, eller hvis dere vil se den jeg har gjort før, så linker jeg den under, for den har jeg gjort før. Så da, det jeg egentlig går ut på er at det er masse sånne jelly beans, og så er det, for hver farge så er det to forskjellige smaker. En god og en vond. Så vi leser opp da når vi har tatt, når vi snurrer på det hjulet, så velger jeg en farge, så leser vi opp de to årene til mobilen. Og så ser vi hvem som får dritten, rett og slett. Vi vet ikke hvem det kommer til å begynne, men... Nei. Ja, det blir en sånn gul-hvit. Enten råttent egg eller smørpopcorn. Det er så digget det. Åh, nei, er det den? Råttent egg, ja. Råttent egg? Det er jo den beste. Den har jeg hørt mye god rykter om. Er det den? Det er den her da. Ok, greit. Faen, hvis det... Vi må... Shit, vi har ikke boss på den. Faen, hva er det? Det er det da. Åh! Fikk du ikke noe her da? Det var det. Hva tror du? Åh, shit. Nei, jeg må svare. Nei, jeg skal ikke svare dette greit da. Jeg får dårlig øyne. Alkohol med grisen. Vær litt. Ah, bare hjelp meg. Hjelp meg. Fikk du ikke noe her? Dårlig. Dårlig. Nei, nei, ok. Jeg tar det. Ok, dette er helt jævlig. Sugar. Er dette å svelle, altså? Jeg må spy, jeg må spy. Ok, denne kommer til å komme til godt nytte for nå, altså. Går det bra? Ja, nei. Din tur til å snurre. Det er god svar. Nei, god start, da. Det er en god start. Hva er det for noe? Å, helvete. Det er spy. Spy eller fersken. Åh, fett i helvete. Dette er faktisk jævlig. Den forrige var ganske jævlig den dag. Den er ikke så jævlig som hvis du får spy. Vi får se. Det er lørdag kveld ute på kvelden. Nei. Kom igjen. Ja. Hva er det for noe? Hva er det? Er det godt? Jeg vet ikke hva min er. Er den god eller den dårlig? Jeg vet ikke. Lort på den min. Er den god eller dårlig? Nei, den er dårlig. Jeg tror den her er dårlig. Han kjører fast i tannet. Ok, jeg skjønner det var... Flytter du ned? Ja. Du svelger alle sammen, du. Ja, jeg er ikke noe pussy. Å, herregud. Jeg er ikke noe pussy. Og det er nei. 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 Er det den? Jo. Hvorfor får vi alle de jævligste før? Hundemat eller sjokolade. Er du klar? 1, 2, 3. Åh, vær litt. Jeg greier det. Ja, men... Det var et råten kinamat. Nå er det innbatt kylling. Jeg har tåret øyne, det heter det. Ikke til det. Ikke til det klippet der på replay. Altså, det var hele fjesen mitt frengte seg. Hele fjesen mitt frengte seg. Ja. Forstår du ikke bergensk? Jo, jeg forstår det. Jeg kan ikke Bergen. Jo, du er flink, du. Men du er litt sånn der... Du har litt sånn merkelig bergensk. Litt merkelig bergensk, ja. Det er den. Ok, den er ikke ille da. Det er enten nyklipp, gress eller lime. Jeg begynner å bli lei av dette greia nå. Jeg har kun fått dårlig. Hver jævla gang får jeg dårlig. Du, gressen må ikke bli for skutt. Du vet, på søndagsferd på sommeren, så lukter du nyklipp gress. Og så spiser du det. Jeg visste du bodde på gråa, men hva jævlig vet du da, Maria? Jeg spiser den, ja. Det var greit, men det er greit. Åh, digg. Lime. Åh, digg. Åh, det var faktisk så jævlig digg. Hvertfall nå. Holy fuck. Er det sånne våt babyservietter, eller faen? Ja, babyservietter eller kokosnøtt. Gi meg en kokosnøtt, ass. Er du klar? Takk, ja. Her var det babyservietter.
Nei, Amalie, please. Det skal være sånn bilder av henne. Det smaker jo faktisk bedre, hvis jeg vet. Du smaker det bedre? For det har jeg. Du smaker av gress også, det er jo... Når jeg var i barnehagen, så spiste jeg mye gress, faktisk. Det er sant. Jeg var sulten. Det var ikke mye mer. Amalie, du er faen meg god, skal jeg hjelpe med det? Please. Det er blå. Tannkrem eller... Nå har jeg ekstremt mye som skjer inn i munnen med det. Jeg kjenner det blir litt sånn varming, jeg blir sånn, holy fuck. Var kul da, men jeg må sælge denne her nede. Åh, der, sånn. Ja. Ja, tannkrem. Ja, men den var god den. Ja. Det går fint da. Det smaker sånn... Det smaker sånn mint, Sigrid. Ja, men det smaker sånn tannkrem du får når du har vært av tannlegen når du har mint. Ja, akkurat sånn, akkurat sånn. Så tok du meg på skolen og så bare... Jeg gjorde det da. Jævlig, du gjør mye rart, du har mange gjennom det. Buse eller... Pære? Men det er jo like greit uansett. Nei, ikke det. Busemann? Ja. Er det pære? Ja. Liker du pære? Hva sa du? Hva sa du da? Amalie! Åh, herregud, du sier det som om at du liker busemann, bare sånn... Akkurat så det var normalt pære. Åh, jeg liker du ikke pære? Nei, men jeg husker at du sa at det er jo det samme. Ja, for det er jo godt begge to, sant? Det er liksom godt begge to. For du bare, ja, men hæ, liker du ikke pære? Faen, du er glad jeg er bøsen i det, ja. Nei, jeg liker ikke buse. Ja. Du er en svær busemann. Åh. Men ja, oi da, oi! Jeg vet ikke egentlig. Jeg vet veldig godt hva jeg fikk. Åh! Hva er det? Boom. Boom. Pow. Det var jævlig kålet med alle de smittene. Ok, hva mer har vi gjennom egentlig? Og det ble... Stinkesaks. Det er frutti eller stinkende sukker. Ok, hva? En. Ok, dette er de siste. Faen, du er glad i sånne der stinkende sukker. Du bare kjører i deg. To, tre. Come on. Det lukter noe, hvertfall noe jævlig her borten ifra. Jeg skjønner stanken helt bort her. Men jeg vet ikke om det her er fra. Eller er det? Faen. Oi, jo, helvete. Her var det faen meg. Jeg vet ikke. Det er så mye spår. Det der pizza, hva er det gode da? Jeg tror jeg fikk tutti frutti, hvis ikke så hadde det vært helt sånn. Jeg hater jellybeans, det er 50 år jeg gjør det her i livet. Siste gang, jeg kommer aldri til å gjøre dette her, vet ikke hva, nå er jeg forbannet vei. Og så drar jeg på fest, og så har de det med, og så bare, fuck. Gjør det lær. Har vi noen flere som makker nå? Ikke jeg, bare. Ok, da får du kjøre på med din magiske outro. Håper dere hadde jævlig gøy å ha på oss. Ha det helt jævlig. Vi har også spilt, eller vi skal nå spille inn en video til Jarls kanal. Så hvis dere vil se Jarl fra dette pene ansiktet til et dobbelt så pent ansikt. Make-up by Amalie. Så dere må klikke seg igjen under. Og så må dere gi inn en thumbs up da hvis dere likte den. Og så vil vi ha med Jarl på flere bilder. God natt! Nå er det. Nå er det. Ha det! Ha det! Jeg har jo helt traumer da. Jeg tror det blir jævlig bra. Fy faen, jeg har fått den smaken i halsen.